President, mange kommuner i mitt område sliter nå med kuttlista og hva de skal kutte hen i velferd for å få budsjettene sine til å gå opp. De såkalte frie midler i kommunebudsjettet er jo brukt mange ganger. Skolehelsetjeneste, økt innsats innenfor rus og psykiatri, veksteskudd, fylkesveier og så videre skal jo tas innenfor rammer. I tillegg så legger jo regjeringen nå opp til at det vil bli betydelig økte utgifter på sosialbudsjettet i og med at de fattigste skal bli fattigere. Fjerning til barnetillegget i uføretrygden, høyere grense for sykepenger, ingen skattelette til de fattigste, med og så videre. Alt dette vil jo føre til et veldig press på sosialbudsjettet i kommunene. Det med bostøtteordninger var vi jo nettopp, har andre vi nettopp vært inne på her. Hva mener statsråden kommunene bør ta kuttet hen på andre velferdsordninger for å finansiere dette? Er det skole, er det helse, eller hva er det skal gå utover? Statsråd Sanner. President, med alle respekt for å være grense for svartmaling. Realiteten er at kommunene til neste år får en vekst i de frie inntektene som er om lag på samme nivå som det de rødgrønne partiene ga fra 2008 og frem til 2013. Realiteten er at kommunenes samlede inntekter øker med 1,2 milliarder kroner utover det vi varslet i mai. Realiteten er at handlingsrommet innenfor de frie inntektene er større enn det vi varslet i mai. Det er også grunnen til at Senterpartiordfører, blant annet ordføreren i Frosta, sier at det er en bra økning, noe som er godt å ha med seg inn i arbeidet med kommunebudsjettet for neste år. Det er en Senterpartiordfører. En annen Senterpartiordfører sier at kjempebra er karakteristikken på regjeringens kommuneopplegg. Og Kommunal Rapport, de sier at det er oppsiktsvekkende at en kommunalminister underkommuniserer hvor stor pengesekk kommunene får til neste år. Jeg vet at det også blir krevende for mange ordførere, men realiteten er at kommunene får en vekst som er på nivå med hva de har fått før, og det er større handlingsrom enn det vi varslet i mai.